God dag, vi er så godt tilbake til en atter en ny video. Nå er det to uker på rad at jeg starter mine videoer i bilen. Det er litt gøy. Forrige uke så elsket dere videoen som kom ut. Det var da vi tok disse bildene her. Tok dere med på en litt mer nerdete video, men fortsatt i min sjanger. Vi dro til Lunde, møtte Kasper og tok masse kule bilder. Gjett hva vi skal gjøre i dag? Akkurat det samme. Ok, så da er vi Lune, det er babyen min. Vi har med en tredje person i dag, for vi har tenkt å videreutvikle dette. Det er sånn som jeg faktisk drømmer om, for det er en trio jeg ser på YouTube hele tiden, med proffe fotografere som alltid har med seg en sånn venninne som modellerer på alle bilder og sånn. Hils på ho her. Nei, faen. Og så lager du sånne syke portretter, hvor du liksom har portretter som alle er kjent med folk i fokus og sånn. Men så har de lightpainting i bakgrunnen, eller et eller annet sånt helt sykt unikt og kult. Han der lagde middag, tydeligvis. Ja, jeg er skikkelig kreativ og gira nå. Og det er modellen min, altså. Wow. Dere, slutt. Hvordan ser du? Det ble dritkult. Men kan vi prøve å bare se hvordan det blir hvis du henter mobilen din, og så bare tar du helt svart skjerm, og så er du inntil rinsa sånn, liksom. Åh, det der ser dritkult ut. Du må komme en... Åh, det er dritbra! Og nå har vi en god idé, for han har en sånn damper, det er den som driver og piper som søren. Skylegge hele stedet her, og så skal vi prøve å få lysene til å liksom reflektere i tåka, og så få bare liksom noe av ansiktet hennes komme frem, så det blir gøy. Ja, det er sånn skum. Ja. Og så tar den bare og så former det. Nå, det bråket dere hører i bakgrunnen, er jo Kasper og Adele som driver og prøver å få dybdeskum i håret hennes for å fjerne rett hår. Nå skal jeg ta et sånt sykt bilde hvor vi går igjennom persiennen. Kult! Du får liksom refleksjonene fra himmelen inn i striper i glasset, liksom, for jeg tok det fra siden, ikke rett frem, og glasset har jo flere lag, så da blir liksom lyset forskjevet, på en måte. Jeg liker hvordan jeg er oppe i. Hello. Da er vi ute ved vannet. Vi har kjørt hit. Hun har skiftet. Vi er klare til å ta long exposure shots med light painting. Gå! 1, 2, 3, 4, 5. Det som er også verdt å merke seg, det er at når man har long exposure, så blir også vannet helt sånn sykt klart, fordi alle bølger og sånn forsvinner. For bølger er altså lys. 3, 2, gå! Dere lurer på hva slags posisjonering skal ha. Så du må tenke på noe som er kleint, helt grusomt å lage når du faktisk holder på med det. Men på bildet så blir det helt sykt. Så det jeg tenkte da, når jeg skulle få Adele til å posisjonere seg, hun hadde liksom, det var kleint med beina, men så hadde hun sånn kul en hvor hun gjorde det sånn der, og det er liksom det som var kult med. Jeg zoomet inn, men Kasper har lyst til å lage et bilde som han kaller for The Box. Så det jeg fant ut av da må vi zoome ut for å få lightpainting av bakgrunnen, og da må vi gjøre noe med beina. Så hva gjør vi? Vi tar beina bak her, setter oss på tuppen av stolen, og så bøyer vi oss i ryggen, og så går vi opp her, og så ser vi bort. Det er sånn svanegreier. Skjønner du? Det er det som er greia, gjør masse rare greier, og så kommer vi til å se dritbra på kamera. Jo kleinere, jo bedre. Takk for meg, ha det bra.
hvordan føles det ut til å være modell? Det føles ikke bra! Ikke nå! Kasper bare står i bakgrunnen og øver med den lightsaberen der. Jeg trenger mat.